Hei, Sverre. Hallo. Takk for at du ville komme til Ropsnakk. Mange takk for invitasjonen. Du er jo lege på 24-7, ja. Kirkens Bymisjon som driver deg, ikke sant? Og har daglig kontakt med de tyngste brukerne, kan du si. Og du har også en litt, kanskje hvis du sammenligner med andre leger, en litt utradisjonell tilnærming til det med å gi medisiner og sånn. I hvert fall med tanke på, det er jo mange av oss som har slitet med rus på mange måter, som sliter med å få gode medisiner når vi på en måte sliter eller har problemer. Og det med sånn rasjonell foreskrivning av kanskje angstdempende medisiner, sovemedisiner og sånne ting, er veldig vanskelig for oss å få på grunn av at vi har problemer før. Hvorfor er det sånn, Sverre? Da tror jeg først jeg vil si litt om den bransjen jeg kom fra før jeg begynte med rus. Ja, ja. For jeg liker den sammenligningen. Mm. Og jeg har jobbet veldig mange år med som lege på Norges største sykehjem. Mm. Og der drev vi lindringsenhet for alvorlig syke og døende. Mm. Og jeg hadde samarbeidet med kreftavdelingen på sykehus. Mm. Og gikk i legestilling på palliativ team på kreftavdeling på sykehus. Og når vi gåsehudene vanlige folk får alvorlige tilstander som er smerte og kreft, så bruker man begreper som total smerte. Man snakker om en fysisk, en psykisk, en sosial, en eksistensiell og åndelig dimensjon. Ja, ja, ja. Og det sier litt om at tiltakene må være ganske multifaktorelle. Ja. Og bare dette med den enkle smertekomponenten, deres inn i dette er bare medisinsk terminologi, men liksom det både nociceptive, det er neurogene, idiopatiske og psykogene smerter. Og det er også videre indelt. Og dette, disse diagnosene åpner felleskatalogen for så godt som alle medisiner som kan gjøre det bedre. Mm. Og når man ser på folks individuelle variasjon bare på opioidreseptorer, ja, ja. Så er det funnet masse ulike typer. Så det er veldig stor forskjell på hvordan de er bygd opp, hvordan de er fordelt i hjernen, hvor sensitive de er, og også kroppslige variasjoner som gjør at dette er, det er stort behov for å kunne velge mellom de ulike opioidene. Når det ene slutter å virke, så kan du gå over til det andre, du kjører opiatrotasjon. Ja, okay. Du kan koble flere opioider samtidig. Mm. Du har ikke-opioid-analgetika, og du har koanalgetika, sånn heter. Mm. Og det er et hav av medisiner man gjør for at pasientene skal ha det bra. Ja. Og alt er gratis. Det er strek 90. På resepten så er alt gratis. Og det er ingen andel, egenandel, hverken hos lege eller på resepten. Mm. Så kommer man til rusfeltet, hvor de samme medisinene, for det er akkurat dette som er tilfellet, symptomene er nesten det samme som i lindring. Det er angst og depresjon. I rusfeltet så er det jo mer psykosetilstander, både som følge av rus og også primære psykoser. Ja, ja. Men nå lever jo de som driver med rus i Norge og intravenøs, de lever nå 20-35 år kortere enn normalbefolkningen. Yes. Og kreftpasientene lever som samlet 10 år kortere. Mm. Så det er altså 10-25 år kortere livstidsutsikter enn kreftpasientene. Mm. Og det er enorm, jeg vil påstå at det er større behov for variasjon av medisinene hos en som bruker rus, enn for de som skal behandle smerte. Og bare når det er det som virker i utgangspunktet så enkelt som smerte, så må, og når man har jobbet med å se hvordan man må forendre, altså det er pumper, sprøyter, blandinger, intratural i ryggen, det er alle mulige måter å få patienter på det bra. Men så sent som er vant til for eksempel heroin eller oxycontin eller hva han gjør, for det mennesket så dekker det et større behov enn smerte. Mm. Det dekker også dempning. Altså av våre tunge brukere så er det vel nesten uten unntak folk med tung bakgrunn som har gått i oppoverbakke fra tidlig barnsben. Det er relasjonsødeleggende fra hjem med rus og vold. Dysfunksjonell oppvekst, ja, ikke sant? Komplekse traumer, ja, ja. Og det er ubehandlet ADHD, det er PTSD, det er alt på en gang. Og mange hadde aldri blitt så gamle hvis de ikke hadde begynt med narkotika, rett og slett. Nei, ikke sant? For det er snakk om selvmedisinering på mange måter, ikke sant? Og det kan gjøres på mange måter. Og vi som har vært ute på gata, bodd på gata og vært ute på det livet tidligere,
har på en måte en utfordring I forhold til å få god smertebehandling da, for eksempel, ikke sant? Bare det å få hostesaft som funker når hvis du har en lungbetennelse eller et eller annet sånt, jo vanskelig nok, ikke sant? Og så det sånn, jeg har en kompis forresten som sliter veldig med nakke og rygg I lang tid, og det eneste han får tilbud om da på en måte, han har slitet med rus og psykoseproblematikk tidligere, og så blir det sånn at det eneste han får tilbud om da antipsykotisk medisin, ikke sant, og det en utfordring da. Og så pleier jeg å si da at når man har det så vondt da, som mange har det, ikke sant, så tror dere virkelig ikke at vi klarer de abstinensene som det egentlig kan medføre da. Still gjerne et spørsmål hvis det for det, hvis man tåler en heftig influensa I 5-7 dager, så tåler man også mye av de abstinensene noe av det her kan gi, ikke sant? Mm. Også I mange tilfeller så det snakk om å få pasienten eller brukeren da, til å lande også, ikke sant? Til å komme til seg selv, få sove, få litt fri og sånne ting. Men, altså etter et hardkjør? Ja, etter et hardkjør, kanskje etter et psykoseutbrudd, mm. kanskje forhold til ting sånn, ikke sant? Mm. Og jeg snakket en del med Jørgen Brandnes om det her, og han befinner seg midt på skalaen på en måte, tenker jeg, ikke sant? Og så har du som gjør ting på din måte, tenker jeg altså kanskje jeg skal snakke med en lege I den andre ytterkanten, som på en måte står for at det sånn det skal gjøres, og det sånn det. Mm. Men hvordan det med feltet liksom beveger det seg fremover I forhold til syn på det med narkomani, det med altså, alvorlig rusmisbruk og sånne ting, ser du noe? Lyspunkter på veien, eller ja, hva tenker du? Ja, dette en snøball som har begynt å rulle. Og dette jo ting som gjøres helt annerledes I store deler av Europa. Og det på en måte Norge og Sverige som egentlig her I Vest-Europa, eller Nord-Europa, mm. som det siste som på den restriktive måten å tenke på. Vi henger litt etter, ja. Å, veldig. Ja. Men det et stort gehør, og det mange oppgående folk som ser dette her nå. Mm. Og bare litt forhold til det første spørsmålet. Når man hører intervju med norsk rusforsker eller noe sånt, så det bare I samme intervju så kan det være sant til å si for eksempel at de opplever ikke rus ved medisinen. Og så det veldig viktig å understreke at pasienten ikke får rus når de får I seg disse medisinene, altså om det metadon eller Subutex. Ja. Det viktig at befolkningen ikke vet at de får noe rus av dette her. Mm. Og det ligger litt straff bare I medisineringen. Ja. For det at, jeg snakker ikke om de som har det bra på Subutex, og de som har det bra på metadon, for det jo ting bra. Ja, kjempe. Men hvis du har det forferdelig på Subutex, mm. og du har det forferdelig på metadon, mm. så det håpløst. For det at det å gi pasienten medisin, overgangen fra en som blir forfulgt av politiet som løper gatelangs og kanskje selger kroppen sin for å få medisin ja, ja, ja. Til en som får pasientstatus så det mye som står på spill her og tradisjonelt sett så har det ligget denne tanken at det skal ikke være rus det skal ikke ha noen behagelige følelser på det og mye av det I ferd med å snu for det første har den norske regjeringen begynt å snakke om avkriminalisering ja, og det det Jeg så ikke den komme egentlig. Det var fantastisk. Ikke sant? Og man har snakket noe om dette heroinprosjektet, og jeg føler at norsk rusdebatt har egentlig vært ja eller nei til heroin. Mm. Og det en veldig, veldig forenkling. For det at som det I Danmark og Schweiz, altså I Danmark så det 5 heroinklinikker. De har plass til 500, men det bare 250 stykker de får tak I omtrent. Okay. Og 90% av de som går I heroinklinikkene, de bor 1,5 kilometer rundt. Og de må møte 2-3 ganger om dagen, og de må ha med metadon for natten. Mm. Så det krever ganske mye. Så det de oppmøtesterke, og egentlig ganske ressurssterke som går I disse heroinklinikkene. Og det en fulldags jobb. Så, og veldig mange av de som detter ut der, de begynner med metadon igjen, for de orker ikke kjøre. Og du bare, I Schweiz så ser du at på 2002 så var det 70% av de som fikk heroin, fikk det I flytende form. Men nå det 30% av de som får heroin, så får det flytende form, resten I tablettform. Hva sier du det, ja? Så de dårligste substitueres med tabletter. Så, ja, for du har jo, jeg kjente jo felleskatalogen inn og ut når jeg var I aktiv rus selv, ikke sant? Og det jo et vel av forskjellige medikamenter som man kan bruke på forskjellige måter, ikke sant? Og så min utfordring da, når jeg bodde på Illa Hybelhus, og på en måte, jeg måtte skaffe penger til, ja, I hvert fall en tusenlapp om dagen da, minimum, ikke sant, for å få det jeg trengte da, ikke sant, og vi blandet med hipper, og vi blandet med snowballs, og masse sånne ting, for å liksom få litt bøss på, og så, men problemet mitt som butikkjul da, I Oslo sentrum, var at alle kjente jo igjen, han fyren etter hvert, jeg så jo ganske streit ut, ikke sant,
Og det gjør jo mange, ikke sant? Det er jo på en måte de færreste som står med knekken I gata, nei takk. Og på en måte veldig synlig rusavhengig da, på en måte. Og så tenkte jeg på det, og jeg husker også jeg tok kontakt med noen leger noen ganger I forhold til det, når det var langfri da, pinse, påske, alt mulig sånne ting, hvor skulle Brodal, altså jeg da, finne tingene som jeg kunne selge, ikke sant? Så, som jeg kanskje da fikk tak I fra selvbetjente pool, når posten hadde butikk og sånne ting, og selge DVD-er og alt mulig sånne ting, ikke sant? Så prøvde jeg jo da med en lege, kan dere hjelpe meg til på en måte den verste perioden over, for det de lovbrudda jeg måtte gjøre da gikk kanskje enda mer utover privatpersoner og ting som jeg da etterkant skammer meg veldig mye over da, ikke sant? Men det var det aldri noe åpenhet for, ikke sant? For du en narkoman, så du kan ikke få noe. Så du fikk lite hjelp? Fikk ingen hjelp til sånne ting. Og hva men, kunne du be om av, for eksempel? Altså, pakke på kontingen, eller? Nei, de ville ikke ha noe, men en pakke... Men hva ba du legge om? Nei, ja, for eksempel dolkis, da, ikke sant? Eller noe sånt, da, ikke sant? Ketogan, dolkontin, et eller annet sånt, som kunne på en måte lindre de smertene jeg fikk, altså abstinenssymptomene og sånne ting, at jeg kunne være frisk, da. Så det var en utfordring. Og da gjorde man også ting som man skammet seg over, som følger en resten av livet egentlig, da, I mindre eller større grad, avhengig av hva man gjør, ikke sant? Og så tenker jeg jo det, det må jo være bedre I mange tilfeller at folk kan få noe I noen dager for å greie seg, som man vet hva også, for når man går på gataapoteket, som jeg kaller det, så kan man potensielt få veldig mye dritt, da. Som kan skade mye mer enn en man aner I verste fall. Du har jo fått litt pepper I forhold til hvordan du gjør det, og du har hatt noen tilsynssaker på deg, sånn har jeg forstått, I forhold til at da de stiller spørsmål seg med hvordan du gjør det. Kan du si noe om det? Jeg kan si at jeg har egentlig beholdt samme måte å tenke på som jeg har jobbet med kreft og lindring. Jeg synes det akkurat som samme faget. Det en symptomlindringsbransje, og det akkurat de samme symptomene, og det akkurat de samme medisinene. Mm. Det bare at rusbransjen har to medisiner å velge mellom, Subutex og metadon, og de har et anstrengt forhold til benzodiazepiner. Ja. Og av våre tunge brukere, så tror jeg 19 av 20 har tykt benzo like lenge som opiater. Og mange av de skal ikke slutte med benzodiazepiner. Når man da har hele felleskatalogen å velge mellom, hvis man sammenligner de fagene, så plukker man opp så godt som alle sammen. Og sånn som Dolkontin, Oxycontin, Ketogan nevnte du. Det et hav av opiater man kan velge mellom. Man må bruke benzodiazepinspektret, og også støttemedisiner sånn som Lyrica, og antibiotika mot infeksjoner. Altså, det riktig. Ikke sant? Og et av hovedproblemet nå med LAR at de tar jo ikke somatikk. De tar bare, har bare disse to medisinerne sine, så det blir veldig forvirrende når noen jobber med ABP-platene. Og noen skal ta resten. Så vi har pasienter som så alvorlig syke at vi har vært nødt til, og det var sånn det begynte egentlig, at vi fikk en pasient som vi la på sykehus, og som ikke kunne ta metadon, vi ikke ville ha det eller noe sånt. Så vi stod for medisineringen på sykehus, og fulgte opp da sykehusbehandlingen etterpå, med for eksempel å behandle blodproppen og sånn, sånn at vi fortsatte den medisinske behandlingen, og pasienten ville ikke bli frisk hvis han fortsatte å skyte heroin, hvis han var med en akkurat nyoperasjon endokarditt for eksempel. Så da, hvis det da var Dolkontin og Valium da han stod på, så var det nødvendig å fortsette med det. Ja, riktig. Men I og med at LAR har monopol, så ble de da, følte seg, de ble hissige. Ja. Og jeg fikk fått to anmeldelser fra LAR, og en fra en fylkeslege, nei, fra en fastlege I Oslo, og en ny nå fra en apoteker. Men vi har jo hatt to flotte seier I de to siste, og en halv seier I den første. Og den siste seieren gjør egentlig opp for den første halvåren. Ja, riktig. Så det veldig morsomt å se at fylkesmannen faktisk ser at man jobber seriøst, og at dette en pasientgruppe som trenger hjelp og ikke straff. Ja, for det snakker om livreddende tiltak her, ikke sant? Og så tenker jeg det, jeg snakket med Ronny Bjørnestad I ProLAR-nett nå I stad I forhold til valgfrihet I LAR, og det burde jo være en selvfølge at man, tenker jeg da I hvert fall, at man kunne velge det medikamentet som gir minst bivirkninger, ikke sant, som fungerer best mulig. Og så det snakk om noe med halveringstid og sånne ting her også, ikke sant? For det alle vi som
har köpt Subutex eller metadon illegalt på gata. Det var ju knall, ikke sant, på många måter för då hade man ju möjligheten till att vara frisk mycket längre och ordna ting och liksom ting falt lite mer på plats då. Till man då kunde handla det man allra helst ville ha då som var heroin, ikke sant? För min del i vart fall så att man kunde liksom fungera då. Burde det være enklere å få et LAR-tiltak, og kanskje ikke at LAR skal være så... LAR skal kunne kjøre på med sitt regime, og at fastlege, pasient på en måte burde ha andre muligheter utenom LAR? Jeg egentlig prinsipielt en LAR-motstander. Jeg har masse godt samarbeid med LAR-ene. Ja. Og det masse idealister som jobber der også, ja. Men systemet forferdelig firkantet, og LAR forholder seg til LAR-forskriften, og det er et skalloverk, det noe man må forholde seg til. Ja. Men de har da retningslinjene fra helsedirektoratet, og de formulert i bør-form. Mm. Det bare det det nettopp det retningslinjer. Og det vil si at legene på LAR kan godt gå utenfor disse retningslinjene, og de må bare dokumentere hvorfor de gjør det. Ja, for det ikke lover dette anbefalinger. Ja, det kun anbefalinger, og det ikke rettslig bindet i det hele tatt. Nei. Men denne strenge tolkningen av disse retningslinjene, de tolker jo nesten som en kokebok av og til, at det skal prøve subjuksjoner først. Og det ikke noe krav om det i det hele tatt. Det bare et dør. Okay. Så hadde man bare kunnet definere hvorfor man må gå utenfor, så kunne man beholdt de gamle retningslinjene for min del. Mm. Det som stopper oss i første linja, vi kaller oss en nulte linja egentlig, for vi er egentlig på helt fra gateplan. Ja, ja. Det at vi bør kunne starte opp substitusjonen. Hvis du får kreft eller smerteproblematikk, kan du gå til legen din og få medisiner. Ja, ja. Og 40% av tunge opiater startes opp hos fastlegen. Mm. Og så, hvis han ukomfortabel med det, så det samarbeid med kreftpoliklinikker og somatiske avdelinger. Mm. Og så dette et flott samarbeid som fungerer veldig bra. Mm. Og det ingen som mister forsyningsretten i noen del av dette. Men en fastlege, hvis du har et narkotikaproblem, så kan du ikke gå til fastlegen din. Da må du søke LAR. Ja. Og etter en måned eller to, så sitter du der oppe og der det bare par medisiner som velger, venter. Mm. Og det urinprøver, og det ofte strengt regime, og du vet ikke om du får metadon eller Subutex, for den avvelsen den tas på et bakrom av folk som ikke ser det. Mm. Og dette medfører jo at hvert fall halvparten av landets tunge slitere er utenfor LAR. Ja. Og jages ut av politiet, og har de dødstallene jeg sa i stad, ikke sant? Med utenforskap. Så jeg veldig for at man skal slå hull i LAR-monopolet, mm. og at man skal behandle ruspasienter akkurat som kreftpasienter, og la dem starte på fastlegen. Ja, som folk flest da. Som folk flest, som vanlige pasienter. Ja. For det det der. For dette er jo vanlig innbyggere av de kommunene eller bydelene de bor i, og har jo de samme rettighetene som andre, egentlig. Absolutt. Ja. Og man har jo fått pasientstatus. Men den veldig halvveis. 2004 fikk vi pasientstatus. Jeg var vel en av de første med på sånn pasientstatus i Norge når jeg ble innlagt. Og det var jo da også veldig, veldig vanskelig å si noe positivt om LAR på en måte. Og jeg har også hatt forkastelige meninger om LAR og en del sånne ting tidligere selv. Mm. Men jeg har vært nødt til å stikke fingrene i jorda og se på, ikke sant, når jeg får meg venner i LAR, og når jeg ser hvor bra det går med folk, og hvor oppegående og flinke... flinke borgere de har blitt da, ikke sant? Så må jeg på en måte se det at ja, men dette er bra for dem. Og mange har overlevd på grunn av det her også, ikke sant? Og det er jeg helt enig. Mm. Det er masse bra i LAR. Og jeg må si at jeg er skikkelig tilhenger av substitusjonsbehandling. Mm. Man må få medisin i stedet for skittende heroin. Det kan være krokodilledop. Ja, ja, ja. Det kan være at inne klostridinbotulin, altså botulisme. Ja. Og man aner ikke konsentrasjonen på det. Man blander i samme sprøyta med benzo og amfetamin, ja, ja, ja. Som gjør at det farlig å drive med infeksjoner og alt som følger med dette her. Så det kjempeviktig å få medisiner i stedet. Og for de som funker i LAR, så det helt supert. Selv om LAR veldig opptatt av denne R-en og denne rehabiliteringskomponenten. Ja. Og hvis man ser, jeg tror det 90% av LAR-pasientene sitter altså i kommunale boliger og drikker metadonen sin, og det veldig lite aktivitet. Yes. Så den rehabiliteringskomponenten nesten ikke eksisterende. Nei. Og folk samles i ghettoer i kommunale blokker hvor alle har de samme problemene.
Og i og med at man blir tvunget til å gå på medisiner man kanskje ikke trives med, eller tvunget til å slutte å røyke hasj hvis man bor et sted i Norge, ja, ja, ja. Og man kanskje slutter til å tvunget med benzo, mm. så det da nødvendig med et sidemisbruk, da, sånn det blir definert sånn. Ja, ja, ja. Dermed får man aldri en henteordning. Altså det vil si at selv om man har vært LAR i 17 år, så må man på apoteket hver dag og hente. Det blir vanskelig å ta seg en ferie eller dra på en hyttetur med noen. Og... Man blir behandlet som et barn hele veien ut. Det blir veldig vanskelig å få på en måte de her gode aktivitetene mm. og det gode, ja, det, å føle en slags tilhørighet mm. med de andre da, tenker jeg. Og LAR vil, og pasienten vil ofte få et fiendebild av LAR, mm. som vil de oppfattes som veldig strengt og brant. Ja, ja. Og da snakker jeg ikke om de som fungerer bra, altså. Jeg snakker Nei. Om de som faller utenfor, de som sliter med LAR, eller de som aldri kommer inn, eller vil ha LAR. Mm. Og alle disse burde fått medisiner, så jeg ønsker en veldig sånn omformulering av det hele. Ja. Hvis du har en avhengighetsdiagnose, skal du ha rett på medisiner, mm. akkurat som hvis du har lungebetennelse. Ikke sant? Et annet moment at det vel det eneste feltet innen medisinen hvor medisiner brukes som en sånn rehabiliterende brekkstang, om man skal kalle det det. Ja, ja, ja. Det liksom den at du kan godt få metadon, men du må flytte inn der først, ja, riktig, og så videre. Ja. Se for deg liksom at du har lungebetennelse, og legen sier at du skal få antibiotika, men du skal bare mm. selge bilene først. Altså, så dumt er det. Det jo masse eksempler på det rundt omkring i Norge, at mm. Hvis du skal bo her, så kan du verken... Ja, og det gjelder til og med... ADHD-medisiner og LAR-medisiner at nei, hvis du skal bo her så kan du ikke gå på sånn medisin mm. så de blir diskriminert da, mot hva slags medisin de går på uavhengig av hvordan de fungerer ellers og det jo litt pussig i verdens rikeste demokratiske land. Ja, nei, det en skandale ja. Det Norges sorte bakside ikke sant? Og disse cash-settet uen, sånn ADHD-medisin mm. du skal være 3 måneder nykter først men du greier ikke å være nykter før du får ADHD-medisin nei Du skal få metadon, men du må være, du må få bolig først. Mm. Så spør du navn om bolig, men da må du ha metadon først. Så situasjonen låst. Og når LAR begynte med dette substitut, som var så langtidsvirket morfinstudie, ja, ja, ja. Da var kravet 6 måneder på LAR-preparater med dokumentert bivirkninger uten sidemisbruk. Okay. Og klart klarer du det, så trenger du ikke substitut. Så det masse sånne sløyfer ja, som gjør det veldig vanskelig å få det man trenger. Så det veldig interessant. Takk for at du kom. Jeg skal prøve å få snakke med noen andre leger, andre, altså, som har andre syn på det også, for å få hele bildet, ikke sant, hvordan det Vi kunne jo sikkert sitte og snakke sammen lenge om forskjellige ting. Kan jeg vi har så vidt rørt overflaten, men i hvert fall litt av det. Kunne jeg invitert deg en annen gang, og så kunne vi tatt en samtale rundt noe annet en annen gang? Kom gjerne tilbake. Kjempefint. Takk skal du ha, Sverre. Fine greier. Takk for invitasjonen.